Stort sett så står jeg opp før klokka 7 året rundt, litt avhengig av hvor jeg trener igjen og når på året det. Det første jeg gjør om morgenen er å lage meg en kopp kaffe. Viktig for meg, jeg liker både smaken, men jeg synes også det hever kvaliteten på treninga, at jeg er litt mer skjerpet, spesielt hvis jeg kjører kvalitetsøkt tidlig på morgenen. Stort sett så er jeg motivert hver dag jeg står opp, og jeg er i tvil om jeg skal trene eller ikke. Hvis jeg er litt for sliten, så kommer jeg ut døra, springer 5 minutter, og så tar jeg en ny vurdering. Det som motiverer meg i hverdagen er å trene bedre enn konkurrentene mine, men også å trene bedre enn dem som vil bli konkurrentene mine i fremtiden. Så det er viktig å ha fokus på seg selv og sørge for å bli bedre enn det enn var i går. Stort sett så prøver jeg å få gjort unna dagens første økt før klokka 10, sånn at jeg er klar til andre økt klokka 4, så at jeg får pluss minus 6 timer mellom hver økt. Akkurat nå er fokuset mitt å ta medalje på maraton i OL, og jeg tror det er oppnåelig om jeg får gjort en god treningsjobb. Detaljer er viktig i hverdagen. Det å ha fokus på nok hvile, ernæring og det å treffe på treningsøkten er viktig. Hvis man ikke prøver, så vil man heller aldri finne ut, så det er viktig å gå all in for det du har lyst til å prøve å bli god i. Det er viktig å ha rammene rundt for å få gjort en god treningsjobb, men det er også viktig å ikke ha det for komfortabelt. Så det er viktig å legge fasilitetene rundt treningsjobben på et nivå som gjør at du holder deg sulten hele tiden, uavhengig av suksess.